Het eerste wereldkampioenschap schaatsen in Italië. In Miola, in de gemeente Baselga di Pine. De geboorteplaats van Roberto Siegel, de wereldkampioen van 1992. Een wereldkampioenschap schaatsen in een land waar de populariteit van de schaatsport vergelijkbaar is met die van rodelen in Nederland. Vreemd als je bedenkt dat Leonardo da Vinci al in de 15e eeuw zijn tijdgenoten wees op het wonder van het evenwichtig glijden op ijs. Kijk maar na, de Codex Atlanticus van 1483. U kijkt naar het zo idyllisch gelegen baantje van Baselga, dat gisteren baadde in een lenteachtig zonlicht, waardoor een ieder al hier zich druk maakte over ongelijke ijsomstandigheden. Wel nu, inmiddels ziet u de hoeveelheid sneeuw die er gisteren nog niet was, en die heel erg doet denken aan het vorige WK, dat van Göteborg, dat toen ook een loterij werd. Zou dat het hier ook worden? Vooralsnog lijkt het erop dat de omstandigheden voor iedereen gelijk zijn en blijven. Want als we naar boven kijken, naar die grijze, grauwe massa, u ziet het al een beetje in het bovenste gedeelte van uw beeld, dan hangt daar een mist die wat ons betreft voorlopig wel niet zal verdwijnen. Baselga di Pine, gevreesd bij sommige schaatsers vanwege het verraderlijke, veranderlijke weer. Want vraag het maar aan Ibs Posma. 2 jaar geleden hier actief als junior, terwijl we kijken naar de ritafdeling. Daar werd hij tweede, maar toen was het ook een verschrikkelijk staaltje van veranderen van weer. Karta Shirahata, een van de Japanse favorieten. Ritsma Noake. Doet hij het voor het eerst op wereldkampioenschapsniveau? Falco Zandstra in de vijfde rit tegen Stoereli. Daar kan hij meteen goed afstand van nemen. Nozaki, die andere Japanner, tegen Anufrienko. Dan gaan we door. Dan hebben we nog even Marshall gezien in de rit nummer 8. En hier Sayutin, de nummer 4 van het EK van Heerenveen in de 11e rit. Zoek uw bekenden en uw favorieten en zie dan dat in rit 16 pas, in de 3e ingedeelde groep, Roberto Siegel, de plaatselijke, de nationale favoriet, al weten veel Italianen niet eens dat het een schaatser is. Dan treedt hij aan en Novichenko sluit in zijn eentje die lange rij. Velkommen til Baselga di Pine, hvor det altså er verdensmesterskap på skøyter. Det er langt fra de beste forholdene som David Karta og Keiichi Shirahata skal ut i nå på 500 meter. Tåka er i ferd med å sige ned på banen, og det har begynt så smått å regne etter at det har snødd i hele formiddag. Ja, det er jo ekstremt vanskelig forhold. Det har jo sludda og snødd og regnet litt om hverandre her, og det er ekstremt vanskelig forhold å gå under. Karta, han debuterer i VM-sammenheng, men han ble nummer 2 på distansen i EM i år. Shirahata, han er en av samlagt favoritene, ble nummer 4 i VM i fjor. Vi skal være spesielt oppmerksomme på den unge japaneren her, Keiichi Shirahata, som gikk meget sterkt også i VM i Göteborg i fjor. Han følger Karta omtrent opp til første passering på 10 blank. Ja, meget sterk åpning av Karta, hadde et kleppskjær i sving der, men gikk en bra indre. Og Shirahata går en glimrende veklingstid her. Det ser ut til at japaneren kan allerede nå gjøre, og så er han uheldig i svingen. Der fikk han spolert sitt 500 meter løp. Det er klart at David Karta vinner dette parret. Og bra tid, 37-94. Og Keiichi Shirahata, 39-12. Altså meget uheldig i sin siste indre. Det var jo Keiichi Shirahata japanerne håpet på, fordi har målet seg til å komme på pallen i dette verdensmesterskapet. Men det betyr at det er bra is her. 37-94, det er en sterk tid. Ja, det er mestelig å prestere under 38 her i dag under disse forholdene. Og vi så jo Shirahata fikk problemer i innretningen der. Det kan tyde på at det styrer litt også. Vi skal ha den store favoritten til dette mesterskapet i det neste paret. Rintje Ritsma, regjerende europamester. Han har jo ikke klart å ta noe VM. Det var jo Johan Foss som vant VM i Göteborg i fjor. Han går i par mot
nok en god japaner, Hiroki Noake. Noake, han ble nummer 5 sammenlagt i fjor, Ritsma altså nummer 3. Ja, bra start på Ritsma, som vanligvis er meget sterk på 500 meter, men får følge godt av Noake helt fram til passering. 10-2. Det er en sterk åpning av begge to. Jeg synes utdannelsen av Ritsma var treg i den innesvingen, og Noake kommer på den der. Ja, Noake har tak på dette, og vi husker fra VM i fjor at Noake var meget høyt oppe i sammendrag etter tre distanser, og han slår Ritsma kolossalt på denne 500-meteren. Han virker treg og tung på 500 meter, Ritsma. Tar litt innpå på slutten, men det blir japansk parseier 37-91. Og 38-42 på Ritsma. Og da går Noake opp i teten, han 300-deler bedre enn Karstad. Det var gjestelig tider dette her også, selv om Ritsma var treg i draga under denne 500-meteren. Men Noake overrasket jo, og setter vel personlig rekord her også, Gisle? Ja, personlig rekord med 35-deler. Ja, det var et sterkt løp av japaneren, og da er det kanskje han vi skal følge spesielt nøye med i fortsettelsen. I og med at Shirahata var litt uheldig med sin 500 meter. Så er det klart for vår første løper, Steinar Johansen, som skal gå mot Jøran Stratov fra Nederland, som debuterer i VM. Så ble det en 20-start. Steinar Johansen deltar altså sitt fjerde verdensmesterskap og har en femteplass sammenlagt fra 93 som beste plassering. Stratov debuterer, som Ove sa. Han er jo juniorverdensmester fra 1992. Og så er det vel Steinar som får den første 20-starten her. Det er norsk starter på 500 meter, Per Bjønni. Nei, det ser ut som Stratov fikk den 20-starten. Nå, Steinar, her gjelder det å få et godt utgangspunkt. 500 meter er en av Steinars beste distanser. Ja, der fikk de gå. Steinar hadde i hvert fall ingen dårlig start. Men Stratov er nesten på høyde. Men Steinar er et par meter foran ved passering på 10-3. Ja, det er bra det at Steinar fikk litt problemer. Og få problemer i denne innersvingen, var nære ved å falle. Det var ingen god sving av Steinar Johansen, og Jøran Stratov har vel nå taket på Steinar ved inngangen til siste sving. Så går Steinar godt gjennom den ytre, men det er Stratov som trekker det lengste strået, vinner denne, og Steinar er uheldig igjen, var ustø i mange partier av denne 500-meteren. Ja, tidene 39-34 på Stratov, 39-92 på Steinar. Han fikk jo det løpet mer eller mindre spolert, og Steinar er jo helt ute av balanse her og nede med hånda. Det er jo veldig nær fall dette her på Steinar Johansen, og da mister han jo all farten i utgangen av svingen. Det ble altså parseier til Nederland her, og Steinar hadde også ustøhet på oppløpssida, og hadde ingen heldig 500 meter. Vi får håpe det går bedre med Ådne Søndrål, som nå skal gå mot Neil Marshall. Også 20-start her. Per Bjønni fra Norge er jo en streng starter. Ja, i høyeste grad. Han holder veldig lenge. Men det blir jo jevne starter, og det er det viktigste. Begge to her har deltatt i fire verdensmesterskap før. Ådne har en tiendeplass fra 90 som beste sammenlagt prestasjon. Neil Marshall, han har jo kommet veldig sterkt i år og gjort det skarpt på 1500 meter i verdenscupen. Ja, han har faktisk vunnet to 1500 meter i verdenscupen i år, mens Ådne har vært nummer to ganger på samme distanse. Men nå dreier det seg om 500 meter, og de er nokså jevne, disse to løperne. Syns Ådne får til en brukbar, men ikke mer, på de første 100. 10-3 på Marshall. Ja, og Ådne fikk en trang inngang, ble tam i den indre, og Neil Marshall går en bra ytre og har overtak i dette sammenløpet her. Ja, syns ikke at nordmennene får dette skikkelig til. Neil Marshall stormer mot sin indre nå, nesten på høyde med Ådne Søndrål, og passerer han ved utgangen av svingen.
Oddne kan rette på det hvis han får til en skikkelig finish nå. Nærmer seg nesten opp på høyde med Marshall. God avslutning av Oddne. Og 38-74 på Marshall, 38-86 på Sønderhold. Men det er jo nesten et sekund etter førstemann her på Oddne Sønderhold. Ja, nå skal vi vel ikke være så veldig misfornøyde med det. Han holdt følge med Neil Marshall. Jeg synes det var en brukbar 500 meter av Oddne, men heller ikke noe mer. De siste 300 meter gikk Oddne brukbart, og han hadde problemer de første 200 meter hvor han ble litt for treg. Falco Sandstra, Kjell Storli utgjør det neste paret. Falco Sandstra er jo... Ja, så er Kjell tidlig ute. Sandstra kan jo være med og kjempe mot Ritsma om titlen her til slutt, og Falco Sandstra bør vel nå kunne klare Ritsmas 38-42 med klar margin. Ja, det blir tøft det der, tror jeg. Det klarer han å slå Ritsma på 500, så tror jeg han har gått et godt løp. Sandstra var ikke med i VM i fjor, men han er jo verdensmester fra 1993 på Hamar. Og det ble en bra start. Kjell sto kanskje litt igjen, men jeg synes Kjell henger brukbart med Sandstra, men det blir metere mellom dem. 10-4. Ja, det er brukbart da, Kjell med 11 blank. Jeg synes ikke det er fullt reis og driv over Falco Sandstra heller. Det ble lang ytre på Kjell. Falco Sandstra må måle seg med Rinti Ritsma 38-42, og han er jo halve svingen foran Kjell. Det blir, og vi hadde vel heller ikke forventet at Kjell skulle gjøre det helt store på 500 meter. Falco Sandstra, ja, klarer ikke Ritsma. 38-66 og 40-35 på Kjell Storli. Ja, og 40-35 av Kjell, det er innenfor rekkevidde i forhold til hva han har gjort og prestert før i år. Men at Falco Sandstra heller ikke klarer å se Ritsma, som ikke fikk noe skikkelig dreit over løpet, de synes jeg. Og det er Noake som leder stadig på 37-91. Han har satt personrekord altså, fører Karta 37-94, Ritsma 38-42, deretter Sandstra, Marshall og Sønderhold. Ja, da er det bare et par igjen i den sidede gruppen. Nok en japaner. Takahiro Nosaki og Andrei Anufrienko fra Russland. Nosaki er debutant i VM, mens Anufrienko han har vært med før og var nummer 7 i VM i fjor i Sverige. Og Anufrienko kan gå gode 500 meter. Nosaki har vel sin styrke på 5000 meter og blir noen meter etter her på 10-3. Ja, men det er bra dette her av Nosaki, selv om Anufrienko er mye raskere og får en fin rygg nedover den vekslingssiden her. Anufrienko gjorde et godt VM også i fjor i Göteborg. Da holdt han med i tre distanser, men hadde for svak tid på 10 000 meter. Han vinner ikke noe særlig mer i forhold til Nosaki. Tiden er brukbar. Meget brukbar, 38-55 og 39-11 på japaneren. Og det er personlig rekord på den andre japaneren her. Nosaki, det var bare Shirahata som ikke har gått helt opp mot sitt optimale på 500 meter av de tre japanerne. Japansk i teten altså, med Noake 37-91. Foran Karta og Våre litt lenger nede på lista så langt. Anufrienko. Om half 1 is besloten door de scheidsrechter in samenspraak met de teamleiders, de coaches, dat er na 9 ritten op de 500 meter wordt gedweld. Er zouden er dus nu nog 2 te gaan zijn voor die eerste ijsverzorging, want ik zeg wel dweilen, maar dweilen helpt hier niet. Het is hier een kwestie van wegen en schaven. En maar hopen dat die sneeuw niet aan het ijs blijft plakken, want ik denk dat dat het grootste probleem is in die bocht. Die bocht waar de mannen zulke problemen hebben, dat is de bocht waar, terwijl we kijken naar Tamburino en Dietrich, de Duitser,
de bocht waar de Zambonis, of wat dan de Italiaanse uitgaven daarvan, steeds verkeerd hebben. En ik ben bang dat de bandensporen en de sneeuw die daardoor op het ijs is gedrukt, dat die in die buitenbocht voor problemen zorgen. Daar gaat Tamburino, de Amerikaan, in 10.67. Dat is niet zo goed. Maar dat is ook logisch. Want in principe zitten de beste rijders voorin. En nu gaan we kijken naar de rijders die internationaal zich subtoppers mogen noemen. Op Roberto Siegel natuurlijk na. Die afgaand op de weersomstandigheden van gisteren zich achterin het veld liet plaatsen. Tamburino wint wel. In notabene nog een 38er. Ja, ja. 38-82. En 40-09, dat wordt ook een zware klus voor Dietrich. Zeg ik nu al. Om zich bij de beste 12 te rijden. Dietrich, bezig aan een soort pechjaar. In één opzicht niet overigens, want hij is vader geworden in november. Dat is een mooie score natuurlijk, maar zijn vrouw werd daar weer heel erg ziek bij. En vandaar dat hij maar in één World Cup wedstrijd opdook van Dietrich. Je kijkt naar een andere Amerikaan in het blauwe pak. Het is Casey Bouchet en hij wordt gecoacht door Gerard Kempes. Het is een wonder wat hij dit seizoen al gepresteerd heeft, omdat hij pas anderhalf jaar schaatst. Hij reed normaal gesproken altijd op skilers in de zomer. Dat heeft hij ook afgelopen zomer gedaan. In juli wist hij zelfs nog een marathon op skilers in Ommen in Nederland te winnen. En zijn techniek is aanzienlijk verbeterd dit seizoen. Hij rijdt tegen Kevin Marshall en dat is een broer van Neil Marshall. Je zag de start van Casey Bouchet, altijd met de hand op de grond. Heel apart. De enige die dat doet in dit veld. Is technisch enorm verbeterd en dat is natuurlijk te danken aan zijn coach Gerard Kempes. Marshall opent in 10-4. En er wordt wel gezegd dat Kevin Marshall meer talent zou hebben dan zijn broer Neil. Marshall maakt daar een misslag. Maar dankzij het short track waar hij vroeger aan gedaan heeft, blijft hij overeind. Handje aan de grond. En komt uit op wellicht een goede eindtijd. 39-13, 39-68 voor Bouchet. 11 en 13 in het tussenklassement op de 500 meter. Je zag daar nog op de streep broer Neil Marshall, die zijn jongere broer Kevin aanmoedigde op de laatste meters. En volgens het gewijzigde programma zouden we dus nu gaan kijken naar rit nummer 9. En dat zou dan de laatste rit zijn voordat het ijs verzorgd wordt. De pauze duurt vermoedelijk niet zo lang, omdat er niet echt gedweld wordt. Ik denk dat ze binnen 10 minuten klaar zijn met die ijsverzorging. En die rit nummer 9 wordt gereden door Oer Tonaat en Christian Emminger. Voor zijn 11e wereldkampioenschap en daarmee is hij in dit veld recordhouder. Tonaat ging te laat naar beneden. Het is wat overdreven om daarvoor iemand een valse start te geven. Emminger, de 30, gepasseerd. Woont overigens in Basel, in Zwitserland. En Tonaat is een man die al eerder aan een WK deelnam. Twee keer zelfs al in 91 werd hij 11e tijdens zijn debuut. En vals, nou ja, wie dan? Dan zou het kampioenschap voor Tonaat al voorbij zijn. Of krijgt Emminger nu aan zijn broek? Ik zag het niet hoor. Dit lijkt mij een reglementaire start. Nou, Emminger dan maar. Want ze staan nog steeds met z'n tweeën. Heel ver van ons vandaan. Het is weer wat harder gaan sneeuwen overigens. Nu is de 6 ritten. Sneeuwde het nauwelijks. Nu zult u dadelijk zien als zij
de bocht gaan uitkomen dat je ze nauwelijks kunt zien. Door het gordijn van sneeuw heen. 10.64 en 11.09 voor Christian Emminger. Kijk, dat bedoel ik. 11.09 is de langzaamste opening tot nu toe. Zullen er ongetwijfeld nog wel langzamere komen. Maar voor Emminger, zo'n ervaren man, is dat matig. Hoewel hij dan een steer is. Tornaat trekt aardig door. Maar rijdt hij in de 39? Ja, net. 39.63. Voor Oer Tornaat. In Duitsland de allround kampioen. In een kleine vierkamp overigens. Kijk eens naar die sneeuw. Goed, ik weet niet of de Italiaanse televisie zo vriendelijk is om ons meteen een tussenklassement te geven. Na 9 ritten, na 18 man over de streep. Daarbij de 3 Nederlanders. Daarbij 2 Japanners. Nowaka in ieder geval staat bovenaan in het tussenklassement van de 500 meter. Voor Davide Carta. Ritsma staat er keurig bij. Op plaats 3. Terwijl Emminger zijn armband inlevert. Je kunt zelfs gedisqualificeerd worden als je die armband niet inlevert. Anofrienko 4. Zandstra 5. Neil Marshall 6. Dave Tamburino 7. Otne Sundraal 8. Nozaki 9 en Ishira Hata, de beste allrounder op papier van de Japanners, op de 10e plaats. Dat zijn de eerste 10 op de 500 meter in het wereldkampioenschap schaatsen 1995 in Baselga di Pinè, waar het zo hard sneeuwt dat de sneeuw nauwelijks van het ijs is af te krijgen. Nowaka voorlopig bovenaan de lijst van 500 meter schaatsers en wie zou hem daar nog vanaf kunnen krijgen? Ritsma keurig derde, Zandstra keurig vijfde. En dat is het klassement. Kijk, nou, daar is hij al. Kijkt u even naar de namen die wij zojuist genoemd hebben. Ritsma staat daar goed bij. Vermenigvuldigt u de tijden met 10. En dat zijn dan de verschillen ten opzichte van de vorige rijder of de nummer 1. Op de straks te verrijden 5 kilometer. De eerste 16 van de 500 meter. Hilversum, ga maar even wat leuks doen. Wij hadden hier ook niet op gerekend. En we komen zo dadelijk graag weer terug bij u terug voor rit nummer 10. Kijk naar Boris Uvarov uit Kiev en hij rijdt tegen Pavel Zygmunt uit Krakau, de Pool. Dit is Uvarov. Ze hebben weer een lange reis gehad naar Italië via Rome en met de trein verder naar Baselga. U heeft het eerder gehoord dit seizoen. Financiële problemen bij de bond uit de Oekraïne. En met Zygmunt, in het rode pak, gaat het goed dit seizoen. Maar hij moet even niet vergeten zijn kapje op te zetten. Er is iets met zijn pak, hij krijgt zijn rit niet dicht. Maar krijgt van de starter geen gelegenheid om daar iets aan te veranderen. Dat is jammer. Dus hij zal met zijn rits open moeten rijden. En dat is een nadeel uiteraard. Hij krijgt dan ook nog een valse start. Uvarov is student aan de sportacademie. Dat is ook deze man, Zygmunt. Loopt de 100 meter in de 11 seconden. Kan dus behoorlijk sprinten ook. 38.46 is zijn persoonlijk record. Maar die persoonlijke records zijn vandaag eigenlijk niet zo interessant. Goed weg nu. Vreemd gezicht. Zygmunt zonder cap, zoals het vroeger ging. 10.25, goede opening, absoluut. 10.57 voor Uvarov. Een zeer allround sportman, die Zygmunt.
goed in de zomer mountainbike wedstrijden. En heeft moeite ook de binnenbocht om overeind te blijven. Allemaal voorzichtig in die bocht om dan het rechte stuk weer aan te trekken. Ritoverwinning gaat naar Siegmund. In een acceptabele tijd, 39-54, 39-51 was dan voor Siegmund en 54 voor Uvarov. En met name Uvarov zal daar blij mee zijn, want dat is niet zo heel gek ver boven zijn persoonlijk record. 39-15 was dat. Dan heeft het schoonmaken van de baan toch geholpen, zou je zeggen. Ja, het raar is dat ondanks deze belabberde omstandigheden Nowaker in rit nummer 2 wel een persoonlijk record reed. En datzelfde hebben we van verder geen enkele andere rijder gezien. Dit is rit nummer 11 met Schön in de binnenbaan uit Zweden. Sajutin, vroeger Kazachstan, nu Rusland in de buitenbaan. Goed weg. Schön, de steer. Sajutin, een van de mensen op het vinkentouw waar het podium betreft. 10.64 is dan een matige opening. Sajutin, die veel groter is dan Schön, kruipt achter hem en is hem al bijna voorbij bij de ingang van de box. Dus het voordeel van een net geschaafde baan, een veegde baan. Sajutin gaat goed door en dit wordt een mooie tijd voor de man uit Rusland. 39-23. 39-23 is voor zijn doen niet slecht, want dat is net 2/10 boven zijn persoonlijk record. En Schön doet het dan met 39-89 ook niet eens zo gek. Vooruitlopend op het feit dat hij straks de langere afstanden goed rijdt. We gaan kijken naar de rit tussen Sergei Tsipenko uit Kazachstan tegen Laszlo Antal uit Roemenië. Antal ziet u daar in beeld, het blauwe pak en rechts in beeld. Dit is Antal. We hebben hem dit seizoen nog nauwelijks in actie gezien. 1 World Cup slechts gereden, in Berlijn was dat. En toen was het geld in Roemenië op. Tsipenko is bezig aan zijn beste seizoen ooit. Hij heeft op alle afstanden een persoonlijk record gereden. En is ook de kampioen van Kazachstan geworden. Tsipenko opent in 10-4. 10-78 voor Laszlo. Dat is helemaal niet slecht. Als je nagaat dat er in Roemenië helemaal geen ijsbaan is. Uitsluitend natuurijs. En hij traint dan 2 maanden per jaar op het ijshockeybaantje. Tsipenko natuurlijk aan de leiding. Loopt de buitenbocht goed. En Antal komt wat ruim uit. Eindtijd voor Tsipenko. 39.06, dat is goed. En 40.30 voor Laszlo. Dat is voor hem absoluut niet slecht. 39.98 was zijn persoonlijk record. Dat is het nog steeds, maar daar zit hij nauwelijks boven. Dat wat er is, dat was rit nummer 12. Dus nu 13. Met nog een keer Tsipenko. Als het goed is, een man in hetzelfde pak. In rit nummer 13. Want in de binnenbaan start Yevgeny Sanarov. Daar staat hij. Maakt zijn ijzer schoon. Bevroren sneeuw eraan haalt hij weg. Het is hier qua temperatuur net boven het vriespunt. 0 graden. En dat maakt dus dat die sneeuw die valt aan de baan blijft plakken. Sanarov en zijn tegenstander is Feigenwinter. Ja, wat is dat toch voor gedonden daar bij de start?
Ik vrees dat door de herrie van de supporters, de commando's, door die kleine luidsprekertjes daar langs de baan, voor de schaatsers niet te horen zijn. Feigenwinter getraind door de Nederlander Piet Schipper. Nou, ik geloof niet dat hij echt stil stond, onze vriend uit Arlesheim bij Basel. Sanarov gaat er als een pijl vandoor. Vorig jaar 18 op het WK. Als Kazachstaan mag hij niet meedoen met het Europees kampioenschap. Dus dit is hun enige kans op een internationale krachtmeting. Grote skibril op. Die zijn tegenwoordig wel kleiner en moderner. Maar in Kazachstaan weten ze dat nog niet, denk ik. Of ze kunnen het niet betalen. 39-87 voor Sanarov. Die daarbij 16e boven zijn beste tijd ooit uitkomt. Nou, Feigenwinter, die moet vooral blijven doorgaan met oefenen en trainen. Martin Feigenwinter, de laborant, die twee keer in de week in Basel traint, maar helaas voor hem op het 240 meter baantje. De nummer laatst van het Europees kampioenschap, niet hij, maar Feigenwinter. Dit is Yevgeny Sanarov en hij won rit nummer 13. Zo dadelijk gaan we kijken naar de nummer 3. Dit is trouwens een andere rit. Touwenraug en Nieminen zie ik. Touwenraug in de binnenbaan en Nieminen in de buitenbaan. René Touwenraug, die zich toch nog verrassend plaatste voor het kampioenschap op het laatste moment in het duel met Baumgartel. Het is absoluut geen sprinter, maar wel een man die kan afzetten met maat 47. Dat gaf ook wat problemen met de sponsoring, want de pakken worden gesponsord door een firma uit Japan. En de schoenen ook. En maat 47 had men daar niet. Mikko Nieminen op achterstand in plaats van Timo Järvinen, die ziek was dit seizoen. Ritoverwinning gaat naar Touwenraug, 39-81. En dat is voor hem niet slecht. 41-45 teleurstellend voor Nieminen. Kijkt u ook naar de reactie van Touwenraug. Hij is daar zeer blij mee, onder de 40 seconden, onder deze omstandigheden. En dat voor een niet-sprinter. Goede prestatie. We hebben 14 ritten gehad en staat Nowaker nog steeds bovenaan met 37-91. Karta 37-94, Ritsma derde, 38-42, Zandstra vijfde. En Jeroen Straathof, die is van plaats 12 gezakt, meen ik, naar 14. Maar wat onduidelijk hier, omdat die uitslagen niet zoals u en wij gewend zijn na elke paar ritten in uw beeld verschijnen. Bernhard Leimgruber staat daar. Daar, uit Oostenrijk. En hij neemt het op tegen Kyu-Yuk Lee. En die komt uit Seoul. En dat is een hele goede sprinter. En als iemand Nowaker voor plaats 1 op de 500 meter van dit WK nog kan bedreigen, is hij er wel. Kijk eens hoe hij er vandoor gaat. Want zijn persoonlijke record staat op 37-92. Dit seizoen gereden. En kijk wat een verschil op de opening. 10-31. Lee is nog maar 16 jaar. En deed dan mee aan een WK junioren. Twee jaar geleden op zijn 14e, toen werd hij 19e. Het vorige wereldkampioenschap voor de jongeren. Eindigde hij als vierde. Jan Bos won toen. Ho, waar zijn de schaatsers? Daar zijn de schaatsers. En hier komt Kyu-Yuk Lee. En wordt het inderdaad een 37er? Nee, want 38-55 is zijn tijd. En met zijn hele ranke figuur, want dat weegt niet meer dan een kilo op 59, slaagt hij er dan niet in om die andere man uit Azië van het hoogste trapje af te krijgen. 38-55 is zelfs nog langzamer dan Ritsma, zoals de meeschrijvers onder u weten. En hij is ook niet echt tevreden aan zijn handgebaar te zien.
Zo dadelijk gaan we dan wel kijken naar de nummer 3 van het Europese kampioenschap. Da er det klart for hjemmefavoritten Roberto Siegel, som er her fra Baselga Dipiné. Han skal gå mot Andrei Gutowski fra Ukraina. Det er fortsatt Noake som leder på 37,91. En fin start på Roberto Siegel. Det kommer til å bli en bra 100 meter på 10,2. Ja, det er sterkt dette Roberto Siegel. For en bra indre sving. Fikk bra driv ut av den. Alt har lykkes for Roberto Siegel så langt. Og publikum er med sin hjemmefavoritt. Han gikk sterkt også i EM i Herentjen, Roberto Siegel. Og kan nå verdensmesteren fra Calgary 1992 være tilbake. Det er altså Noake som leder på 37,91. Det blir en sterk tid av Roberto Siegel, men ikke sterk nok. 38,56 og inn på sjetteplass. Gutowski 40,54. Ja, det var nok litt skuffende av Roberto Siegel. Vi hadde nok regnet med at han skulle gå tettere ned mot 38 blank. Han har jo sin Porsche nettopp på spesielt på 500 og 1500. Was hij sneller dan Ritsma op het wereldkampioenschap? Was hij maar liefst 4700ste sneller dan Ritsma, Siegel. En nu is hij 1200ste langzamer. Dat zijn toch belangrijke gaatjes. Jaromir Radke. De Polen die zijn aan het specialiseren. Vandaar dat ik van Radke ook niet veel verwacht op deze sprint. En trouwens van hem ook niet. Maar alles wat hij rijdt is al mooi meegenomen als hij de streep haalt. Andrew Nicholson uit Nieuw-Zeeland. Nationaal recordhouder in dat land met 43,38. Raadke, niet helemaal okselfris meer zo te zien. Maakt deel uit van een groepje van 5 snelle Polen met Safranski, met Siegfried. Getraind door Wisław Kiemicz. En die is zijn mannen, terwijl we naar matige doorkomsttijden kijken. Nicholson op de voor, Raadke, 10,86. Die mannen zijn echt aan het specialiseren voor Nagano, voor 98. Dat kon je goed zien tijdens de World Cups, waar de Polen ofwel de 1500 reden, ofwel de 5 kilometer. Oh, en Raadke, die waren we even kwijt. En logisch, want die zit helemaal in een andere baan. Dan heeft nog mazzel dat de Nieuw-Zeelander zo'n end voor hem rijdt, anders had hij nog de kans om gedisqualificeerd te worden. 40-30 is een fantastisch persoonlijk nieuw record voor Andrew Nicholson. 41,63 van Raadke is matig. Buiten in de sneeuw, daar gaat die Nicholson. Opvolger als een soort schaatszwerver van K. Ook uit die hoek van de wereld. Dat was een Australiër. Hier Andy Nicholson. 3 seconden bijna sneller dan die ooit deed. En dan de laatste rit op de 500 meter. Vitaly Novichenko uit Wit-Rusland. Hij rijdt in zijn eentje. Maar dat vindt hij niet erg, want dat doet hij eigenlijk in Wit-Rusland ook. De enige schaatser die hier namens Wit-Rusland aan de start staat. U zag dat hij zich nog even gesneden had als een scherpe schaatser. Dus dat bloed aan zijn handen heeft. Komt uit Minsk. Zijn grote voorbeeld was natuurlijk Igor Zelezovsky, de man die nu president is van de schaatsbond in Wit-Rusland. Novichenko nu goed weg. Het is een absoluut trainingsbeest. Trainers doen er alles aan om hem een beetje te temperen. Gisteren was hij ook weer de laatste die van het ijs afstapte. Hij kon er maar geen genoeg van krijgen. Hij opent in 10,88. Rijdt een redelijk seizoen.
reed een goede World Cup ook in Heerenveen. Een nieuw nationaal record. Maar is geen sprinter nogmaals. Eindtijd voor Novichenko. 40-52. De slotronde van 29-6. Dan zit hij 16e, 17e zelfs boven zijn persoonlijk record. En ook in Minsk heeft men problemen met de ijsbaan. Eigenlijk is er nog maar één ijsbaan in de voormalige Sovjet-Unie. Die werkt althans. En dat is de ijsbaan in Alma-Ata. En voor de rest is het behelpen op natuurreis of naar het buitenland gaan. Dit was de 500 meter. En het wachten is even om uw overzicht te geven. Maar in de top is er weinig veranderd. Qiu Yuklee is erbij gekomen. Hetzelfde tijd als Anofrienko, die de vierde tijd had, 38-55. Maar de winnaar, en die van de rit in rit 2 reed, is Hiroyuki Noake. De man die Ritje Ritsma zo ruim versloeg. Terwijl wij kijken naar hoe Nederland is het hier in Baselga. Kleintje Pils verzorgt de muziek om de stemming erin te houden bij die 4000, voornamelijk Nederlandse staatssupporters. Het is even zoeken naar de lijst. Van 35 schaters die de 500 meter hebben gereden. Met Noake, Karta, Ritsma boven. Roberto Siegel klarte altså ikke å true de aller beste, og dermed så ble det japansk seier på denne 500 meter. Noake 37-91, Karta Italia 37-94, Rintje Ritsma Nederland på tredjeplass 38-42. Og dermed så har vel Rintje Ritsma styrket sine aksjer i forhold til å ta sitt første verdensmesterskap. Ja, så ser man at Ådne Søndrål er nummer 10 med 38-86. Steinar Johansen nummer 24 med 39-92. Og Kjell Storli nummer 28 med 4-35. Ingen god innsats av nordmennene på 500 meter. Vi får håpe at de kommer sterkere tilbake på 5000 meter. Baselga di Pine, waar het nog steeds sneeuwt. Want dan begint de 5000 meter. Tot zo. Wel staan, want rechts staat Jeroen Straathoff. Hij start in de binnenbaan tegen Hiroyuki Noake. Noake, hier in beeld de winnaar van de 500 meter. Jeroen Straathoff, 16e op de 500 meter. Tussen hem en Noake gaat. Forholdene her i Baselga er omtrent de samme som de var under 500 meter. Det er litt snø i lufta. Tåka har vel lettet litt grann når Jeroen Straathoff fra Nederland og Hiroyuki Noake fra Japan setter i gang på sin 5000 meter. Noake vant altså 500 meteren, mens Straathoff ble nummer 16. Av disse to så er det Straathoff som har den beste personlige rekorden på 6.53.82, mens Noake har 7.02.34. Men jeg er ikke så sikker på at Straathoff er 8 sekunder raskere enn Noake når det skal gjøres opp til slutt her. Selv om Straathoff nå har allerede en ledelse på 30 meter. Åpner på 51.6. En tøff åpning dette. Ja, meget bra åpning av Straathoff. Noake var veldig forsiktig i åpningen her, synes jeg. Spesielt 200 meter har fått komme inn i rytmen sin nå, og han må prøve å passe seg så han ikke bruker for mye bane. Her gjelder å gå rett linja. Isen er altså bra, og
Det kan nok også bli brukbare tider på 5000 meter, men det skal vel virkelig noe til å komme under 7 blank her. 1.25.3. 33.6 på denne runden, og vi hadde vel diskutert oss frem til at Jan 34-runde kunne være et bra utgangspunkt. I så fall så har han lagt seg 2,7 før et 7.08-skjema med Janne 34-runder. Det blir nok en tung 5000 meter dette her på slutten. Det koster krefter, og vi får bare håpe at denne nedbøren ikke legger seg for mye på isen slik at det sporer, og det tyder jo ikke på det foreløpig. Og Noake, han har ikke tapt noe mer til Stratov enn de 30 meterne som var. 1.59.5. 34.2 på Stratov, og han ligger 2,5 før 7.08-skjema. Ja, jeg synes Stratov har bomma litt på utgangsparten her når han starter på 32.2, og to runder senere så er han 2 sekunder dårligere per runde. Ja, det er ikke bra løpsopplegg fra hans side. Det er vanskelig å starte og sette tida da det er såpass uvise forhold som det er her nå. Og Noake er nærmere 2.33.2. 33.6 runder tida ned igjen og 2,8 før et 7.08-skjema. Det var bra av Stratov å svare på den der. Skal vi se, nå har Noake to innersvinger. Kan han klare å nærme seg? Han bør nok ikke tape mye for Stratov om han skal ha håp om å være med i sammendraget her. Han har jo det beste utgangspunktet av alle etter 500 meter. Ja, det er de 25-30 meterne fortsatt. 3.06.5. Ja, Stratov kjører rundt igjen ned i 33.3, og da tror jeg kanskje jeg skal være så optimistisk at det flytter opp til 7.02-skjema, for da ligger han et sekund før det, og det er 33.5-runder jamt inn til mål. Det er bra dette her av Stratov, og den måten Noake går på, så er det et stykke fram, rent teknisk, for å gå gode 5.000 og 10.000 meter, så han kommer nok til å slite med de lange distansene her. Det er altså tendens til at tåka faller ned igjen nå. 3.40,2. 33.6. Han ligger 8 tiendeler før 6.22. Ja, det var altså 33 og noen tideler oppå det som er marsjfarten for Stratov. Og den har han klart nå i de tre siste rundene. Noake tar ikke noe mer innpå. Han blir nok heller noe etter nå. Og dermed så er jeg redd for at japaneren skriver seg litt ut av kampen om de aller, aller fremste plassene i sammendraget. 4.14.2. Så må Stratov opp i 34 blank, og han ligger 3 tiendeler før 7.02. Det blir nok herfra og inn. Det blir avgjort denne 5000 meteren. Da det er såpass tunge forhold, så kommer det til å koste veldig på slutten av løpet, og da kan det fort sprette opp ganske mye i tid på slutten. 5 viktige runder igjen for Stratov og Noake. Isen er altså matt og ser ikke ut å være så veldig god. De har imidlertid klart å preparere så godt at det er brukbare forhold. 4.48.1. Og Stratov kjører rundt ned igjen nummer 34, og han ligger bare et tiendel etter 7.02-skjema. Det er veldig sterkt løp dette her av Stratov, og vi så nå at Noake fikk det, og nå begynner han å mate ordentlig opp på vekningstida her, så det blir nok lang reise hjem for Noake. Ja, han hadde 34.8 på denne runden, og er svingen bak Stratov nå. Og det er Stratov som passerer først da, 5.22.2. Og 34 blank, og han taper litt grann, ligger 7 tiendeler etter 7.02. 35.4 måtte Noake opp i nå. Nå må også Stratov ta seg sammen. Jeg synes han begynte å henge litt grann med huet oppover den vekslingstiden her. Noake har jo såpass mye å gå på som 14 sekunder, men han må kanskje først og fremst leve på 500 meter tegn sin, så for øvrig var den første japanske distansetegn i VM siden 1934. Da en mann med navn Masaki Suzuki vant 500 meter. 5.56.6. 34.4. 1,6 etter 7.02. Og 36.5 nå på Noake. Nå begynner han virkelig å tape når det begynner å bli over 2 sekunder per runde.
Han får det veldig tungt inn her nå. Han var helt ferdig den yttersvingen under oss her. Og det blir bare å flytte beina fra ham til svettkommende. Mer enn en sving etter Stratos, som har to runder igjen. Ja, Stratos har tatt 8 sekunder av de 14 han skal ta igjen nå. Ja, 6.31.6. Men da måtte han opp i 35 blank, og han ligger 3 sekunder etter Kunin Torsema. Ja, det blir et bedre løp dette av Stratos enn det vi hadde trodd han skulle klare. Jeg synes han, bortsett fra en litt for optimistisk åpning, kjørte fint på 33.5 og rundt det. Og så var han opp igjen noe når det går helt mot slutten av løpet, og er veldig stiv og sliten når han går i mål på 7.07.95. Og Noake, det ble for tungt for han. 7.17.87. Og begge måtte altså over 36 på siste runden. Ja, men jeg tror løpet til Stratos er... Jeg tror Stratos har gått opp imot noe av de bedre jeg har sett. Han har gått på 5000. Ja, og det forteller også at Japana, han er ikke god nok enda på 5000 meter til å kunne være med og kjempe om de gjeveste medaljene i et verdensmesterskap. Det... Spørs det vel om Stratos er sterk nok til også. Men 7.07.95, det var jo ikke så langt fra det vi opererte med som utgangspunkt, 7.08. Men Rinti Ritsma, som står klar nå, han tar nok mål av seg til å gå langt bedre enn det Stratos gjorde. Han har... Vadim Sajutin som makker. Ritsma ble altså nummer 3 på 500 meter. Sajutin nummer 15. Ritsma, han har jo komfortabel 8,1 sekunder til gode på Sajutin, så det er vel ingen målestokk, men han må gå på 7.12.77 for å gå forbi Noake i sammendraget etter to løp og ta ledelsen. Og Ritsma tar nok målet seg til noe sterkere enn det. 19.4. Samme åpning som Stratos. Så skal vi se hvor billig han klarer å gjøre disse her første rundene her. Det blir viktigere og viktigere å gå rettlinja og slå om og gå med rask rytme i svinga, slik at han ikke står seg stiv her, for det kan godt hende at skøytene forsvinner litt da det legger seg denne hinna på isen. Rinti Ritsma har jo kjempekrefter, det har vi sett mange ganger tidligere, og i dag får han nok virkelig bruk for dem. 51.9. 32.5 rundetid, litt forsiktigere andre runde enn Stratos, han ligger 3 tiendeler etter. Det er fornuftig åpning av Ritsma, og benytter ryggen til Sajutin oppover den vekslingssiden her. Ja, Sajutin prøver å henge med her, og... Taper ikke mer enn 5 meter, men det er Ritsma som er i støte. 1.24.8. 32.9, og da er han 5 tiendeler føre Stratos. Nå kommer vel det til å skje at Rinti Ritsma må finne seg i at rundetidene blir stadig litt svakere. Bør nok klare å stabilisere seg i underkant av 34 etter hvert her. Sajutin henger fortsatt med. Jeg tror nok vi skal regne med at Ritsma skal klare ned mot 33 blank ganske lenge ennå. 1.58.2. 33.3 på denne runden. Da ligger han 1,3 før Stratos. Ja, vi så at Sajutin hadde en sterkere runde her nå, og så er det Ritsma som benytter ryggen til Sajutin. Han korrigerte veldig bra på vekslingssiden der, slik at han hele tiden har de 6-7 meter ut på oppløpssiden fra indre. Og Sajutin vil være med så lenge han har krefter til det i hvert fall, og han er jo god på 5000 meter. 2.31.1.
Og ned i 32.9 på Ritsma, og han ligger 2,1 før Stratov. Sajotin også går godt på skøyter bak her. Han gir seg ikke. Og er sterkt av Ritsma og presser rundetiden ned under 33 blank. Og nå har han satt inn et støt mot Sajotin. Og det blir nå en 15 meter tilbake til russeren. Klarer han nok en runde rundt 33 blank. 3-0-4-4. 33-3 på denne runden. Det samme hadde Stratov her, og det er 2,1 sekunder. Nå blir det viktig for Sajotin å korrigere farta si mot Ritsma, som krysser foran. Det klarer han ikke. Han går av nå med overkroppen og mister mye av pratparket oppover den vekningstiden. Sajotin har jo en kamp her mot Stratov. Han har 1,1 sekund til gode på Stratov etter 500 meter. Nå ligger forløpig altså litt grann før han ligger faktisk 9 tiende eller bedre an enn Stratov på 5000 meter så langt. 4-38 blank på Ritsma. Og 33-5, det var 3-38 blank, og han ligger 2,2 før Stratov. Ja, det er jeg litt overrasket over, at det ikke er større avstand mellom de to. Men så fikk da også Göran Stratov det, så det virkelig kjentes på slutten. Det er mulig at Ritsma har sekunder å hente i forhold til landsmannen på de siste rundene. Det har han nok, men Stratov har nok gått et godt løp, han. Det har han helt tydelig. 4-11-5. Men der holder Ritsma 33-5 runder, tar et halvt sekund og ligger 2,7 føre. Og nå veksler Ritsma godt foran Sajotin. Og Sajotin passerer fortsatt to tiendeler bedre enn Stratov. Og Sajotin, han har ikke for vane å sprekke heller. Han holder jo distansene godt på 5 og 10 000 meter. Men Ritsma går godt ennå. Det er ikke noe som tyder på at han er stiv. Det er sterkt løp av ring til Ritsma nok en gang. Tåka stiger ned på banen i det Ritsma passerer. 4-45-4. 33-9, der måtte han opp. Han tappte faktisk et tiendel. Han ligger 2,7 før Stratov. Og avstanden tilbake til Sajotin, den blir ikke noe særlig større. Jeg synes Sajotin er i ferd med å forsøke å ta seg skikkelig sammen. Men det er nesten svingen mellom de to. Ritsma har tre runder igjen når han kommer opp nå. 5-19-5. Og 34 blank, det samme hadde Stratov, og det er 2,7 sekunder i Ritsmas favør. Han er sliten, Ritsma, nå. Han merker kjøret veldig, men han er veldig sterk og er flink til å ta seg sammen akkurat i de avgjørende posisjonene han er inne i her. Men Sajotin taper litt grann nå. Han kommer opp i 34-7. Han ligger 9 tider etter Stratov og er i ferd med å bli forbigått av Stratov i sammendraget. Ja, nå var det at Stratov virkelig fikk merke kjøret. 5-53-9. 34-4, stadig samme rundetider som Stratov, og det er 2,7 sekunder. Nå er Steve ringt til Ritsma. Han har trøbbel med å fullføre skikkelig på denne 5000, men det blir jo en veldig god tid. Ja, det viser seg altså at det er forhold for den som har krefter til å slite seg gjennom 12,5 runde. Vi får håpe at Kjell Storli har det i dag. Rinti Ritsma begynner virkelig å kjenne dette nå. 6-28-4. 34-5 der som Stratov spratt opp i 35 blank, og da ligger han 3,2 føre når det ringte. Ja, han kommer seg altså ned mot 7 blank, Rinti Ritsma. Men hvis vi sammenligner med Stratov, så er det helt klart at han ikke har gått noe sånn kjempeløp. Så med Kjell sin seierevne så kan dette love bra. Og det er svingen tilbake til Sajotin. 6-7 minutter passerer Ritsma. 7-0-3-0-8. Måtte opp i 34-6 på siste runden. Og Sajotin 7-0-9-71 og 35-6 måtte han opp i på sin siste runde. Ritsma tar altså ledelsen både på 5000 meter og i sammendraget så langt. Ja, det var et bra løp av Rinti Ritsma, og dermed så
kan vi vel si at hans muligheter til å seire i dette verdensmesterskapet, den har ikke blitt noe mindre etter denne 5000 meter. Dus ruimschoots heeft goed gemaakt. Sterker nog, hij heeft de winnaar van de 500 meter naar twee afstanden ruim achter zich gelaten. En van die Nowaker heeft hij dus vooralsnog in het algemeen klassement geen last meer. Het gat wat hij wellicht hier slaat op de 5 kilometer met Anoufrienko, de man die samen met Qiu Yuli op plaats 4 eindigde op de 500 meter. Het gat wat in het voordeel van Ritsma 1-2 tiende bedraagt, dat zal wellicht na twee afstanden ook nog groter zijn. Als ik het wel heb, en rechtsonder in uw beeld glijdt de Engo binnen, dat is een soort Zamboni, maar dan een Engo dus. Hier de vier schaatsers op een rijtje tot nu toe, op 5 kilometer Ritsma, straat op Sayuti Nowaker. Zeg het maar Hilversum, wat doen we? Blijven we hier? Of gaan we even in Hilversum kijken? Bloemen en beren voor de beer uit Lemmer. Die het gaatje met Stratov, die achter hem rijdt daar in het blauw, vergroten in zijn laatste twee ronden. Want toen ging Stratov in elkaar in rit 1. En Ritsma, ondanks een rode kop, kon de snelheid blijven houden. Daar staat hij voor het spandoek, ongetwijfeld uit Friesland. Het is nog een drukte van belang op de baan, want niet alleen twee schaters, maar ook een stuk of 46 vegers bevinden zich daarop. Ja, we hebben eindelijk een camera gevonden die Johansen toont zonder een veger die hem afdekt. Maar ook dat is nu alweer voorbij. Kijk, zo ziet Bazelga die Piné en het gezellige baantje eruit. En dit is weer een Japanner, Takahiro Nozaki. Eén van die drie uit het land van de reizende zon hier aanwezig. Nowaker heeft u zojuist zien verdwijnen in de sneeuw. Links achter staat Jeroen Stratov met collega Albert Schipperijn. Die hoort u dus zo dadelijk wel in een pauze. Hier Steinar Johansen en Takahiro Nozaki. Waar staat Johansen? Hij finishte op de 500 meter als 24ste. Nu står Steinar Johansen overfor en stor, stor oppgave. Han ble bare nummer 24 på 500 meteren. Han var jo uheldig, var ustø gjennom sin første sving, og også på oppløpssida så hadde han store vanskeligheter. Og det betyr at Steinar kan ha problemer med å komme inn blant de 12 beste etter tre distanser. De 12 beste i sammendraget etter tre løp skal gå 10.000 meter. Men det skal også de 6 beste på 5.000 meter. Og det bør bli Steinars målsetting her, å komme seg inn blant de 6 beste. Han går mot japaneren Takahiro Nozaki, som er en god makker for Steinar, og som har tatt en liten ledelse. 53 blank. Og rundetid 32,8 på Nozaki. Og det er 1,1 etter Rinke Ritsma. Ja, og så er det Steinars jobb nå, og så ta igjen Nozaki, for han skal ha initiativ i dette løpet. Det gjør han ikke, for nå kommer han langt bak. Han taper stadig terreng, i hvert fall på disse første rundene. Det er vanskelige forhold, det er tungt å gå. Steinar taper nå med 15-20 meter, 1.27,8. 1.25,9 på Nozaki og 32,8 i rundetid, og han ligger da 6 tiendedeler etter Stratov på andreplass, som er 7.07,95. Det er en sterk åpning dette her av Nozaki, og går også godt på skøyter og forserer bra i svinga, slik at han kommer godt ut av svinga sine. Men Steinar bruker litt for mye bane, synes jeg, og går litt for lik rytme på langsider og på svingene. Nozaki har 20-25 meter, 1.58,7.
og kjører 32-7 og ligger 8 tiendeler før Stratov. Men Steinar kjører altså 33-8, og der må han holde seg, for skal han ha håp om å være inne blant de 6 beste på 5000, så bør han nok slå Stratov, som har 7-0-7-95, og litt under 34 i rundetid her nå. Det vil være noe under 7-0-8 på Steinar, som stadig taper terreng til denne sterke japaneren. 1-2-31-4. Og han kjører rundtiden ned 32-6, og kjører raskere rundetider enn Ritsma nå. Ligger bare 3 tiendeler etter Ritsma. Han er ikke et sterk ytre sving her, Notaki også. Meget bra, treffer inngangen der. Det er et sterkt løp av Notaki dette her så langt. Ja, han vant jo 5000 meteren i det japanske mesterskapet, og fikk lov da til å gå i verdenscupen i Davos, og han gjorde en sterk 5000 meter også der. 3-0-4-1. 32-7, og han tar der 6 tiendeler for til Ritsma, og ligger 3 tiendeler før Ritsma nå. Så langt har han jo gått jevnt og helt glimrende. Det er en fantastisk åpning av Notaki dette her, men Steinar sliter litt bak der nå, synes jeg. Ja, han viser en feil tendens, Steinar Johansen nå. Han var oppe i 34-1, og det var ikke bra. Han må prøve å komme seg ned under 34 blank. Det er nesten langsiden mellom de to. 3.37.1 på Notaki. 33 blank. Han tar et nytt halvsekund på Ritsma, ligger 9 tiendeler før. Fortsatt går han bra, Notaki. Han er myk i bevegelsene, selv om også han begynner å merke kjøret på denne litt tråde isen. Men Steinar, han begynner faktisk å få det nå. Ja, han gjør det dessverre. Notaki har hele svingen tilbake til Steinar Johansen nå. Og så spørs det da om Notaki har åpnet for tøft. 4-10-2. 33-1, han vinner nye tiendeler til Ritsma, ligger 1,3 føre. Og Steinar passerer 4-9-20. Ja, han var 19, tror jeg. 4-18-7-34-1 i rundtiden. Han kjørte ned rundetid et halvt sekund igjen etter en dårlig 34-6-runde. Men han ligger 4,5 sekunder etter Stratov. Og Notaki prøver å ta seg sammen i den yttersvingen, slik at han holder rundetiden sin ned mot 33 blank her. For Ritsma sleit også på slutten av løpet sitt. Det gjorde han i høyeste grad. 4-43-7. 33-5, men Ritsma gikk opp i 33-9 her, og det er 1,7 sekunder før Ritsma. Ja, 4-52-7 på Steinar. Og nå er han i 33-9, så Steinar har fristet litt grann til. Ja, kan han fortsette den tendensen og levere en bra avslutning? Det skulle være en vitamininnsprøytning å se 33-9, men det er fortsatt den samme avstanden tilbake til japaneren, som ikke ser ut til å gi seg. Fikk problemer nå vel, 5-18-1. Han måtte opp i 34-3 og tappte der for første gang på mange runder, og ligger 1,4 før Ritsma. Det er vel litt mer tegn til å se at japaneren sliter, Geir? Ja da, det er helt klart at han begynner å bli mer kantet i bevegelsene. Trang i inngangen til den ytre. Han begynner å merke kjøret, og han kan få trøbbel på de siste rundene her nå, men det er et veldig sterkt løp av Notaki uansett dette her. Steinar fikk 34 blank. Men han ligger fortsatt 4,5 sekunder etter Stratov, men han taper ikke noe lenger. 5-52-4 på Notaki. Og 34-3, men det samme hadde Ritsma, og avstanden er 1,5 sekund. Og Steinar 34-3. Og vinner bare et tiendel i forhold til Stratov. Ja, overraskende av japaneren at han skal by Ritsma så sterk konkurranse på denne 5000 meteren. Ja, dette her er ikke avgjort enda. Japaneren, han det er igjen to runder nå, da han kommer fram. Ja, det er vel en runde. Det ringer 6-27-2. 34-7 og tapper 2 tiendeler, men han ligger likevel 1,2 sekunder før Ritsma, som har 7-0-3-0-8. Ja, det bør Notaki klare. Ja, det bør han klare. Han kjører med en arm løs nå nedover den vekslingssiden, så dette tror jeg han klarer. Steinar havner nok rundt 7-10, er jeg redd for. Notaki, 7-0-3-0-8 har Ritsma. Det kan bety at Ritsma ikke har gått det helt store løpet.
7.01.84 på Nosaki. Og dermed så går han opp i tet på denne 5000 meteren så langt. Og Steinar 7.10.54 og klarte altså ikke det som vi hadde håpet at han skulle gjøre, komme seg ned under 7.08. Nei, han tappte for Strato, og han tappte for Sajotin, som har 7.09.71 på denne 5000 meteren. Ja, kan det gå mot distanseseier for Japan både på 500 meter og på 5000 meter her da? Det kan det. Det er, de stilte jo en del utropstegn med nettopp dette unge japanske laget som er uhyre sterkt. Og det viser seg nå også at det får til langdistanseløpere etter hvert. De har jo hatt et veldig sterkt sprintlag i mange år. Ja, vi skal være klar over også at den beste japaneren så langt denne sesongen på 5000 meter, han har ikke gått ennå. Han heter Keiichi Shirahata. Så Japan har enda mer på lager. Men det har vi også, for nå er det klart for et stort oppgjør på denne 5000 meteren. Kilogram op dit ijs. Scenario. Terwijl we kijken naar een Frans. Så ble det en Q-start her. Kjell har dårlig tid nå. Nosaki, han kom altså i mål på 7.01.84. Det er bare det mindre enn et sekund etter personlig rekord, mens Ritsma altså gikk i mål nesten 25 sekunder etter sin personlig rekord. Så det er klart her at Nosaki har gått et kjempeløp. Ja, han har det, men han har vel kanskje til gode også å få gå inndørs på de beste banene. Så når han får gjort det, så er nok den personlige rekorden langt ned på 7.40-tallet. Så er Storli og Sandstra i gang, og det skal bli spennende å se om Kjell har funnet tilbake til 5000 meter-formen. Det er Sandstra som er raskest av de to og får en liten ledelse. Åpner på 19.5. Det er et tiendedel svakere enn Sandstra. En Sandstra, ser du? Ja, Ritmo. Ja. Nå, Kjell, skal vi ikke gi noe i forhold til Falco Sandstra, og vi skal også sammenligne deg med Takahiro Nosaki som leder. Men han kommer til å få god kamp her av Falco Sandstra som leder fra ytre 52-4 og 32-8 på Sandstra, og litt forsiktigere enn Risma, det er et halvt sekund etter. Ja, det er fornuftig åpning av begge to her, og Sandstra, han benytter denne vekslingstiden godt til å kjøre inn Kjell. Det synes jeg ikke ser så bra ut. Så går Kjell en bra yttersving. Han hadde en raskere runde i stad enn Sandstra, med et tidel bare, og er ikke mer enn de 2-3 meterne bak Sandstra. 1.25.5 og 33 blank i rundetid. Og han ligger 7/10 etter Ritsma. Så får vi se om Kjell klarer å kjøre inn Ritsma og ta over teten her nå. Det er snart i, det må han gjøre snart. Han jobba ut på vekslingssiden med en arm løs. Kommer nok nærmere Sandstra, som i midlertid kjørte bra gjennom sin ytre. Og fortsatt så er det nederlenderen som leder med disse 2-3 meterne i ytre. 1.59 blank. 33.5 på Sandstra, og det er 8/10 etter Ritsma, og det er 3/10 etter Nosaki. Det er en fæl posisjon Kjell har lagt seg her, sånn, for nå kan Sandstra justere på vekslingssida på hver gang inn mot indre, og få det nødvendige forspranget, og kontrollere samløpet så langt i hvert fall. Jeg synes den 33.5-runden kom litt fort, selv om Kjell hadde 33.3, og avstanden er den samme. Det er 2-3 meter. 2.31.9. Og 32.9 gikk Sandstra rundetiden ned i, og han ligger et halvt sekund etter Nosaki som leder med 7.01.84. Og må Kjell kjøre denne vekslingstiden, komme seg nærmere Sandstra. Ja, det er nå han må begynne å henge seg, bite seg ordentlig fast, og så prøve å få initiativ i løpet, men det ser ikke ut som han klarer det. Men samtidig så er det jo slik at det handler om å ha kreftene helt inn her, for det er
sekunder å hente helt på slutten. Kjell taper ikke noe mer. 3.05.6. Så skal det runde opp i 33.6. Det er ujevnt her. Han ligger halvannen sekund etter Nosaki. Det blir fort ujevnt. Da du slått han mann mot mann. Men nå fikk Sandstra en veldig fin rygg oppover den vekslingssida her. Ja, vi ser hvordan han la seg inn bak ryggen til Kjell Storli. Og han får det akkurat som han vil ved, på vekslingssidene. Nå skaffer han seg litt større forsprang, Falko Sandstra. Det har nok strekt seg nå til 6-7 meter. 3.39.1. 33.4 på Sandstra. Han er jo til 2 sekunder etter Nosaki. Ja, han går fortsatt forholdsvis mykt, Falko Sandstra. Mens Kjell sliter kanskje mer bak der. Men nå må de begynne å stabilisere seg på de rundene de har. De skal ikke så mye opp, ellers så er de i ferd med å miste mulighetene i forhold til Nosaki. Nå er det 5 runder igjen. 5 tøffe, harde runder. 4.13.4. Og 34.3 på Sandstra der, og da taper han så mye at han ligger 3,2 etter Nosaki. Ja, Kjell kjørte halvsekunder raskere på den runden. Og nå fikk ikke Falko den ryggen han hadde ønsket seg oppover der. Er Falko Sandstra ferdig med å bli stiva? Ja, jeg synes Kjell kjører flott gjennom den yttersvingen. Jeg tror Kjell er i ferd med å forsøke å sette inn et støt mot Falko Sandstra nå, som begynner å få problemer. Kjell er helt på høyde, det har han ikke vært, og er faktisk litt foran. 4.47.7, det var helt likt. 33.6 på Storli, men jeg får notere den rundetiden der. Men han ligger 4 sekunder etter Nosaki, som har 7.01. Og der gikk Kjell en glimrende yttersving og tar fullstendig knockout på Falko Sandstra oppover den vekslingstiden. Ja, det er nå Kjell må gjøre det. Nosaki måtte opp i 34.3 på denne runden. Hadde det på den neste. Måtte opp i 34.7. Kjøre Kjell der hvor han er nå, så kan det være en ørliten mulighet. 5.21.5. 33.7, han tar 6 tiendeler i forhold til Nosaki, og han ligger 3,4 etter. Ja, Falko Sandstra er kjørt, men vi har sett han har vært i stand til å ta seg sammen og komme tilbake. Men nå stormer Kjell Storli fra Falko Sandstra. Ja, dette er bra løp, dette her er Kjell Storli. Og han har jo ikke på vane å gi så mye, å gå opp så mye på rundetid på slutten heller, Kjell Storli. Så dette ser veldig lovende ut. Vi vil så gjerne ha Kjell på pallen, i hvert fall på denne 5000 meteren. Har fått 15 meter tilbake til Falko, men måtte opp nå. 5.55.6. Da hadde han 34.1 og tok bare 2 tiendeler på Nosaki, og han ligger 3,2 etter. Han ligger 1,7 etter Risma. Ja, det blir tøffe tak. Ja, det gjør det, og nå må han ikke begynne å mase. Nå prøver han å gå med en arm løs hele tiden, Kjell. Risma, han hadde tungt også på slutten, hadde en runde nå på 34.5. Nosaki hadde 34.7. Men jeg er redd Kjell er i nærheten av det han også. Ja, bedre. 6.30 blank. 34.3 i rundetid. Han ligger 1,6 etter Risma. Han ligger 2,8 etter Nosaki. Jeg er redd det blir for tungt på Kjell. Ja, han sliter og gir alt hva han har nå i kampen mot Risma. Men det blir nok for mye å ta igjen disse tapte tiddelene. Det ble litt for tungt på slutten, også for Kjell Storli. 7.03.08 hadde Risma. Han klarer vel ikke det, men det var nære ved. 7.04.35 på Kjell Storli. Og 7.06.95 på Falko Sandstra. Og da går Kjell inn på tredjeplass. Og vi vet vi har Shirahata som skal på isen, og Roberto Sigel skal gå, Raske skal gå. Det spørs vel om det blir en plass på pallen for Kjell Storli på denne 5000 meter. Deze afstand. Storli heeft zijn race goed opgebouwd. Derde tijd tot dusver op de 5000 meter. Het publiek vindt het toch allemaal prachtig, terwijl het inmiddels weer iets harder is gaan sneeuwen.
Ja, zij geven het niet, dus daar dan wij maar. Ritsma 80.728 bovenaan. Voor Nozaki 81.294. En inderdaad is die Nozaki dus Zandstra voorbij gegaan. 81.355. Dat zijn de eerste drie. Nowake, om maar eens de opkomst van Japan te bevestigen, vierde met 81.697. En daar zal niet zoveel verandering in komen, want ook Sayutin is al geweest, die staat zesde. En Stratov staat daar keurig bij op de vijfde plaats. Dat voor wat betreft de punten, onze excuses dat wij die u niet kunnen laten zien in beeld, terwijl we onze vriend Stoereli nog een keer zien finishen. Hoewel er hier heel veel computers vandaan komen. Rechts Sundwall, want dat kun je van hieruit toch beter zien. En links Shirahata, de Japanner. Een man die op papier de beste lange afstandrijder eigenlijk is van het drietal dat hier aan de start is. Want hij heeft al een keer 6.55 gescoord. Daar zijn ze weg. En god dag her i Baselga Dipini. Nowake vant 500 meter. Og nå leder Nozaki 5000 meter. Og Shirahata er på banen mot Ådne Søndrål. Og det kan bety at vi skal se nok en sterk tid av en japansk løper. Åpner på 19.8. En bra åpning av Shirahata. Det er tre tiendeler bedre enn Nozaki, som leder og som var litt forsiktig til å begynne med. Han gikk nå forbi Ådne Søndrål i inngangen til den svingen. Ådne ble nummer 10 på 500 meter. Taper terreng her til Shirahata, og det hadde vi vel regnet med. 53-1. 33-2 på den runden, og han ligger et tiendel etter Nozaki, som leder 5000 meter. Shirahata hadde nok tatt mål av seg til å være høyt oppe i sammendraget etter to distanser, men vi husker at han var svært uheldig på sin 500 meter. Han ble nummer 13, men lå an til å gå i hvert fall likt med Ritsma, men var altså uheldig. 1.27.2. Da må han opp i 34.1. Alt der, Shirahata. Det betyr at han neppe kan slåss om førsteplassen med den farten. Han ligger 1,3 etter Nozaki. Han blir stående litt for lenge på hvert skjær, og det er ikke noe gunstig ute på denne isen her, for det her glir det ikke av seg selv. Her må det jobbes hele veien for å få noe særlig rundetider. Ja, det var overraskende at Shirahata ikke er sterkere i åpningen enn det han viser her. Han har bare 15 meter til Ådne. 2.01.3. Og rundetid 34.1 igjen, og taper fortsatt litt. Han ligger nå 2,3 etter Storli, som er på tredjeplass med 7.04. Kan ikke se heller at det er blitt noe spesielt annerledes i værforholdene. Det snør vel ikke i det hele tatt nå. Altså, litt grann er fortsatt, så det er noenlunde de samme forholdene som har vært, og det er jo fordelen her at det blir jevne forhold. Shirahata, 2.35.1. Kjørte rundt igjen ned i 33.7, og han ligger 3,2 etter Kjell Storli. Ja, skal han kjøre seg videre ned, og jeg har sett Shirahata gått fabelaktige avslutninger på 5000 meter tidligere. Ser ut som takten er litt annerledes også nå, Geir, på japaneren. Han begynner å kjøre litt tøffere i svinga, så det bør han få betalt for. Ådne bak der blir stående litt for mye imellom på langsidene, og jobber ikke godt nok i svinga. 3.08.3 på Shirahata. Og ned i 33.2, og da tar han inn 4 tiendeler for Kjell Storli og ligger 2,7 etter. Og Shirahata kommer til å få nok en sterk runde. Han har mye raskere takt nå, og kjører bra oppover vekslingssida og treffer bra på den svingen der. Har altså valgt et helt annet løpsopplegg enn de øvrige, som har fått problemer på slutten. Han gikk rolig ut, Shirahata, og prøver altså nå midtveis å sette inn et virkelig støt. 3.41.4.
Og 33-1 og tar tre nye tiendeler til Storeli og ligger 2,3 etter. Men kjører han på denne måten, så har han jo svært så mye å hente på slutten da, når de øvrige må gått over 34 i rundetid. Oddnes begynner vel å merke kjøret bak der. Ja, han virker som han begynner å bli stiv. 33-7, 33-2, 33-1 har altså Shirahata. Må litt opp nå. 4-14-7. 33-3 betyr at han tar et helt sekund i forhold til Kjell Storeli og ligger bare 1,3 etter. Ja, da er jeg redd for at Shirahata kan klare å gå inn foran Kjell Storeli. Ja, og Ådne Søndrål under oss her, så var han veldig rett i knea i denne yttersvingen. Det tyder på at han begynner å få det. Båra fælt på overkroppen også nå. Ja, klarer Shirahata først Kjell, så er det ikke langt fram til Ritsma heller. 4-48-3. Og 33-5, der var det Kjell Storeli passerte Sandstra i forrige par, hadde nesten samme rundetid. Han ligger 16 eller etter. Han skal få det tøft de siste rundene her nå, Shirahata også. Han må jo legge seg underkant av 33-5 for å klare dette her nå. Og Ådne er oppe i 35-2. Og han nærmer seg 7-20. Han ligger nå 1,8 før 7-25, og så har 35 minutter blankt inn til mål. Shirahata. 5-21-7. 33-3 og tar 4 tiendeler i forhold til Kjell Storeli. Ligger bare 2 tiendeler etter. Ja, da er jeg redd for at Shirahata klarer å krave seg forbi Kjell Storeli, og dermed så er vi skjøvet ut av pallen på 5000 meter. Ja, han gikk en god veksling til her, Shirahata også. Så han holder farten oppe. To runder igjen for Shirahata. Og kjører fortsatt sterk. 5-55-2. 33-5. Han ligger 4 tiendeler før Kjell Storeli. Og han ligger bare 2,8 etter Nosaki, som er 34-7 og 34-6 på de to siste rundene. Men kan han klare Ritsma på 7-03-08? Han ligger 1,3 etter Ritsma. Men det er ikke umulig. Ja, og dermed så kan det gå mot dobbelt japansk på denne 5000-meteren. Og da viser virkelig Japan sin styrke, slik de har vist tidligere også denne sesongen. 6-29-1. 33-9, det er 9 tiendeler før Storeli, og det er 7 tiendeler etter Ritsma. Hva hadde Ritsma på siste runde? 34-6. Ja, det tror jeg at Shirahata er i stand til å gjøre. Han kjører opp takten nå mot sin siste yndre. Nå først ringer det på Ådne Søndrål. Han er 200 meter etter, var oppe i 37 blank på den runden. Shirahata kjemper altså mot Ritsma 7-03-08. Det tror jeg at han klarer, og dermed så er det dobbelt japansk på denne 5000-meteren. 7-02-40 på Keiichi Shirahata. Ådne Søndrål har hele oppløpstiden igjen. Han er sliten. Han har gitt det han har å gi på 5000 meter, men det stemmer ikke for Ådne på denne distansen. 7-24-85 på Søndrål inn på den siste plassen til nå, og 37-3 på siste runden. Og Ådne sist er i sammendraget etter to distanser, og sjansene hans for å gå 10 000 meter i morgen er svært små. Men det er jo fantastisk prestasjon av de to japanerne her. Om for deze Shirahata te blijven. Maar 7.02.40 is de tweede tijd. En als ik eens even goed tel, ja, dat moet Sandstra net gered hebben. Of op een paar honderdste niet. Het zal niet veel schelen in ieder geval. U kijkt naar Davide Karta, de winnaar van het zilver op de 500 meter. Dat deed hij ook al op het Europees kampioenschap. En vandaag dus ook de wereldkampioenschap. En de valse start is van Neil Marshall, de Canadees, die na de aanloop van dit toernooi behoorlijk wat zenuwen toonde, omdat het dit seizoen zo goed gaat met hem. Vreemd genoeg. Wist 2 World Cups te winnen op de 1500 meter,
en is een goede allrounder. Karta heeft niet zoveel te zoeken op de 5000 meter. Zal voor het klassement ook absoluut niet van belang zijn. Maar rijdt hij wel een thuiswedstrijd. En dus zal hij ook op de 5000 meter tot het uiterste gaan. Karta rijdt trouwens een goed seizoen. Verbeterde op 3 afstanden zijn persoonlijk record. De aanmoedigingen zijn natuurlijk in dit stadion voor Karta, die geboren is in Turijn, maar altijd traint op deze baan in Baselga. En net als Roberto Sigel boswachter is. Want de combinatie boswachter-topsporter doet het erg goed in Italië. Marshall leidt inmiddels. 33-1, 52-91 is goed. Marshall die gecoacht wordt door oud-kernploeglid Ingrid Paul. En Ingrid Paul heeft behoorlijk wat succes geoogst dit seizoen. Met deze nieuwe Marshall. Maar ook de jongere broer Kevin doet het erg goed. Komt uit een echt schaatsgeslacht, zoals u weet. De moeder komt oorspronkelijk uit Friesland, Afke Hanje uit Drachten. Marshall inmiddels in de 34, 1.27.01 is de tussentijd op de 1000 meter. Marshall is van plan om een goed klassement te rijden. En geen voorrang te geven aan een specialisatie de 1500 meter. Althans dit seizoen. Beheerst ook alle afstanden goed. Hij heeft ook een goede 500 meter gereden vandaag. Zesde plaats vlak achter Valko Zandstra. 2:01:17 is de doorkomst op de 1400 meter. Iets sneller nog dan Shirahata in de vorige rit, maar die ging op dit moment ontzettend versnellen. Dat is iets wat Marshall waarschijnlijk niet kan. Karta inmiddels op achterstand. In 100 meter tijd voor Marshall. Die toch versnelt. 33,5. Een tussentijd van 2:34,71.